Se meg Medusa en psykologisk thriller. Vi møter hovedkarakteren Aksel Glenne, en 43 år gammel lege som driver en lukrativ praksis i Oslo. Han har et godt og harmonisk familieliv med kone og tre barn, men det noe i livet hans som ikke stemmer helt. En dag han på vei til jobb etter en lang og slitsom nattevakt, der han sitter og halvsover nå bak i en taxi, så våkner han av at taxien bråstopper, fordi den nesten har kjørt ned en person. Aksel Glenne bråvåkner, ser denne personen som står foran bilen, og kjenner ham igjen. Han mener at det hans tvillingbror som han ikke har sett på 20 år. Kort tid etter blir en kvinne funnet død i skogen nord for Oslo. Til sin forbauselse ser politiet at det tegn som tyder på at hun har blitt revet ihjel av et stort rovdyr, og de finner bjørnespor i nærheten. Ikke lenge etter det så blir en annen kvinne funnet midt i Oslo i Frognerparken, og også hun bærer preg av å ha blitt revet i stykker av et stort rovdyr, en bjørn. Begge disse kvinnene har en tilknytning til Aksel Glenne, legen, og etterforskningen viser snart at det ikke tilfeldig at begge kjenner ham. Det utgangspunktet for denne historien, som tar noen uventede vendinger underveis.